Nå går vi over til hovedmålsettingen med oppgaven. Vi ønsker å finne optimale L-stjerne og LK- og K-stjerneverdier som gir oss flest mulige grandiser innenfor det budsjettet vi har. Så vi har altså et budsjett, vi må forholde oss til det. Nå er det da omgjør å bestemme L og K slik at vi produserer flest mulig grandiser. Dette kan formuleres på følgende måte. Vi kan si at vi ønsker å maksimere P med hensyn på L og K, hvor da P er lik B ganger L alfa ganger K beta, slik at budsjettligningen er oppfylt. Så dette er på en måte problemstillingen vår. Vi skal finne L og K, gitt budsjettligningen, slik at antall grandiser blir flest mulig. Legg merke til her at vi har to variabler. Så første strategi er å redusere problemet til én variabel. Og det kan vi gjøre ved hjelp av budsjettligninger, for vi kan skrive den ene variabelen som en funksjon av den andre. Og det er da det vi gjør i oppgave E, som er da første steg på å redusere problemet. Så vi har at B er lik omega L pluss RK, så skal vi da skrive K som funksjon av L, og da kan vi sette W L over, så vi sa B minus W L er lik R gange K. Nå kan vi gange med en del på R, og da får vi en del på R, B minus omega L er lik, og da forsvinner R'en, så vi sitter igjen med K. Og det var det vi skulle vise. Og nå har vi skrevet K som funksjon av L.